Nei, kom igjen da, kom igjen da. Peace. Bruk 8 av 5 som høres. Nei, nei, ja! Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag så spiller vi GTA 5 Custom Races med Sumares. Hallo kompis! Yes, jeg er klar. Er du klar da? Jeg er klar, ja. Jeg har ikke noe stor erfaring. Nei, what? Det er jo bedre med en fotball her, jo! Jeg mener, vi skal faktisk ta og... Okay. Nei, shit, det er fotball her. Bare kjører jeg. Jeg bare driter igjen. Oh, shit! I alle dager. Jeg har faktisk rakett da, plutselig. Har du det? Oi, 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 nei! Kødde du! Åh, allerede. Det tok ikke lang tid. When you try your best, but you don't succeed. Jeg tror vi valgte en litt feil bil, altså. Jeg tror det er også. Jeg tror det skal gå jævlig bra. Ja. Skal vi se at du er sikkert lenger enn meg også. Hvorfor hadde du det? Så kunne jeg vet da. Åh, fy flate for en fart for en bil her. Men kanskje med byen, kanskje med ballene, egentlig. Hvor ballene? Åh, shit. Men nå er jeg på god vei her, da. Ja, du er langt forbi meg, i hvert fall. Alle dager. Åh, fy flate. Åh, fy flate. Åh, fy flate. Åh. Jeg er glad vi ikke har med flere spillere, for da har det gått skikkelig dårlig. Sør! Jeg glede ikke hvorfor jeg dør hele tiden. Åh, shit, det er faktisk... Er det mulig? Kjem du der? Ja, det tar så lang tid. Respawn er så langt etter. Jeg tror ikke du kommer opp. Gjør kjem bak etter. Nei, jeg vet ikke. Nå rønner jeg ikke. Hvor er det, Henrik? Du skulle jo kjøre ned på den der platen der, ikke sant? Ja, ja. Oh, shit. Nei, kjønt på det. Oh. Nei. Jeg kan rigge, kanskje. Men du er jo veldig langt foran, da. Du kommer garantert til å vinne. Nei, jeg vet ikke. Jeg sliter akkurat nå. Akkurat nå, så stopper jeg. Åh, fotball, fotball, fotball! Ja! Kom igjen nå! Vent da, jeg skal... Nei, nei, oi! Ok, nå feiler jeg jo helt sinnet, da. Nå tror jeg faktisk du kommer til å ta meg, eller? Jeg tror... Krasja du i det der... Åh... Hva er det som skjer nå, da? Skal jeg her? Åh, såpass, ja. Lapp 2 av 4. Jeg kommer til lapp 2. Men da trynet jeg. Der, da. Sånn, ja. Bare jeg ramler inn, jeg vet du. Du, jeg er så faen av det. Nei, hei. Jeg tror faktisk det kommer til å gjøre noe, det verste. Ja, det går greit nå. Ja, er du på god vei, eller? Begynner å komme meg fremover, i hvert fall. Ja, nå må du komme igjen her, Smores. Nå vil jeg på å vente på her. Det er sikkert veldig langt frem. Oi, inn i fotballa. Opp, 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 opp. Fast, oi, nei, ok, nå tror jeg faktisk... Hva er det, ja? Nei, absolutt. Men det er tydelig langt bak meg, ass. For jeg har tullet meg nå. Er du langt, Jon, her? Jeg er snart på mett 3. Kjesen min er nærmere løp 3 her nå. Nei, på 3. Ok, da har jeg faktisk ikke så... Og da er jeg utenfor. Da har jeg faktisk ikke så langt... Bak? Ifra meg. Ja, må du ha det der ute. Oh, shit. Oh, shit. Shit, shit, shit. Nei, kødde du! Jo, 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 det er bra, det er bra. Men det eneste bildet på at jeg skal finne noe, da. Nå går teltet for å, søren. Åh, kom igjen da. Skal vi se om jeg ser da? Jeg ser deg hvis det er deg som er. Skal vi se om jeg ser da? Kan jeg gå ut der, kanskje? Jeg kan faktisk gå ut der da. Jeg kan faktisk gå ut der. Hvor er det som er hans? Er du? Oh my god. Oh shit. Oh my god, oh my god, oh my god. Åh, fy faen, du blir... Åh, så er det moro også. Ja, det er moro. Fulig. Ja, jeg er så dårlig til å kjøre bil, altså. Har du spånet deg, eller? Wow! Kommer du med sånn at det... Ah, det her går dårlig, Smarres. Det her går virkelig dårlig. Gjør du det? Åh, fy flate han. Fy flate på deg, Skar, da.
Nei. Jeg dør. Nei. Åh, det er tredje gangen som er nesten. Tredje gangen. Ja, du likte jo ikke. Jeg skjønner ikke det der. Bruk 8 og 5 til å styr. Nå skal jeg kjøre så sakte at jeg skal ikke klare det. Nei, og... Nei! Åh, jeg er på toppen her! Må kjøre tilbake igjen da! Hallo! Fortsatt nippe her og vindhjelp her. Nei, kom igjen da. Please. Bruk 8 og 5 som høres. Nei! Ja! Å fy flott det! Jeg klarer det jo! Å herregud, hvor morsomt! Å fy flott det! Å nå, jeg vet du! Ja da! Yes, endelig! Det var seriøst på tide som har, det tok jævlig lang tid! Jeg elsker da! Det er først jeg klarer det her! Så kommer du på til den jævlig kønnen din! Nei, det er ikke lov! Det er ikke lov! Åh, nå skal jeg ta igjen, altså! Du kommer til meg når jeg passer opp den og skyter meg ned, eller? Nei, jeg måtte gå ut og begynne å fette på regi med passukene. Jeg slapp til å ta igjen! Det skal du ikke, du får ikke lov til. Skal du ta igjen? NEI! Jeg er bare litt fyrt. Nei, jeg føler ikke. Jeg kudda. Hvordan går det som har rest? Alt bra, eller? Hva? Det går betydelig mye bedre for meg nå. Nå tror jeg faktisk det siste her nå. Det her er noe siste løpet mitt. Hvordan? Søren, altså. Nei, ikke da. Nå kunne jeg føle. Ja. Du bare rett. Bare rett. Jo, det er noe du har gjort. Jeg er rett ved mål. Jeg har passet på effekten, da. Det er faktisk rett ved målstegget nå. Ja! Nei! Han er vekk! Han er vekk! Ja! Nei! Ja! Nei! Karma is a bitch, jeg bare. Åh, hvor vart det her, herregud. Oh my freaking lord. Oi, nei, der da, se her, ja. Fann lei, fy. Nei, det kommer stort om. Ikke si det her oppe nå, da. Nei. Nei, det er jo flyst, da. Hvorfor det er jeg? Oi, shit, nå spawner jeg kjempevenn fra, jo. Hva, lurer vi, eller? Nei, det var ikke felt. Det var ikke det? Shit, da begynner jeg å bli bekymret, ass. Tut er for vanlig liv her. Nei, åh. Nå er jeg på at jeg får en greie. Nei, du tuller! Jeg må ha til pointet! Nei! Du tuller nå, da. Du må helt tilbake, da. Nei, fy søren, Fredrik. Det er jo dårlig gjort, altså. Nå har jeg hørt det meg. Jeg er ikke på deg. Åh, så bra å skille på meg, men det er jo ikke noe. Nei, fy søren, altså. Jeg kommer fram, men jeg måtte gjøre noe på poins også, da. Åh, fy flate, hvor morsomt her. Åh, ja da! Åh, yeah! Der kom jeg i mål i hvert fall. Hvordan gikk det, Simaris? Gikk det bra? Gikk kjempebra! Kjempebra! Hvor er du da? Åh, i alle dager. Åh, nærme da. Alright, så da tar vi løp nummer 2, så skal Simaris få den fantastiske sjansen til å slå meg gangen her. Nei, du kommer til å tape. Jeg skal ta deg. Du er fortsatt fast på å se på å ta meg. Jeg skal ta deg. Nei, at jeg skal bare tro jeg vinner her også. I'm going all in. All money on this, jeg bare. Skal jeg ta samme bil, da? Yes, jeg tok Osiris, ja. Jura. Skal jeg få ta så bette penger her også? Skal jeg bytte masse penger? Bytte 1000 kroner. Sånn bytte jeg 1000 kroner på, da skjønner du vinn. Det er riske, ass. Det er riske. Er du klar i hvert fall? Er du klar? Jeg er klar. Da kjører vi 3, 2, 1. Kjør!
Nei, ikke søren, altså. Jeg skal kjøre den. Du får ikke lov, bare gi opp. Du bare gi opp, du får ikke lov. Jeg skal kjøre den, jeg. Du er ikke langt bak meg her, da. Ja, jeg kan starte, da. Oh my god. Nei, ikke som bare... Jeg klarer det. Det er målet mitt. Kom igjen. Nei, nå må du ikke kjøre folk ned. Nei, jeg vet det, men det er så dårlig til å kjøre bil uansett, altså det går helt fint. Jeg kan ta på sånn at du kunne kjøre ned folk. Det skulle jeg egentlig hatt med deg, men... Åh. Ja, da hadde jeg fått deg med nå. Nei. Håper bare på at du feiler nå. Ja, det kommer til å gjøre det, altså, det heter det. Så dårlig på å kjøre bil er jeg, altså. Oi, kommer svingen her nå. En gang til. Kom igjen da. Kom igjen da. Nei, please. Er jeg langt unna, eller? Det er ikke så langt bak, men nå klarte jeg Oi. Å... Kjøp feil vei. Jeg klarte å rote litt, liksom. Yo, what's up, bra? Wow! What's up, bra? Se da, så kortig du er da. Jeg skal si så veldig masse, egentlig. Nei. Du er rett bak meg. Du er ikke noe langt inn i meg, vet du. Det skulle jeg ha. Nei. Åh, den var fin. Åh! Det er en god Nei, oi, da. Shit! Det er så nærme. Kom igjen. Åh, fy flate. Symmares entry, faktisk. Aha, ok. Hvordan klarte du å komme før meg? Jeg var akkurat sammen som deg. Nei! Det her er seriøst. Det her er i morgenstreken som er rett. Start nå. Ja, du er rett bak da. Nå er det ganske jevnt også, da. Jeg håper du feiler på deg som er rett. Feil på deg som er rett. Feil på deg som er rett. Jeg skal bare spille deg backflip på. Nei! Kom igjen! Åh, det er faktisk ikke levet! Åh, fy flotte! Åh! Det er så bra, det er så morsomt! Fy søren, det er dårlig! Jeg klarer! Skal vi kjenne tilbake nå? Kom med da! Nei da, du klarer det der, så! Ja da, du klarer det der, så! Du har hvor langt du har det igjen? 10 sekunder igjen på grunnen ditt. Men da, gynne! Da må jeg bare... Åh, nydelig. Åh, akkurat det var 6 sekunder igjen. Åh, gud. GG, sier jeg som har redd. Det må jeg virkelig si, GG. Det var faktisk utrolig morsomt. Ja. Jeg har vondt i smilebåndene mine i alle dager for bakgrunn. Jeg har vondt her i smilebåndene mine, for jeg har smilt så mye. Åh, fytte katta. Men uansett, jeg må si tusen takk for at du så videoen. Hvis du likte den, så gjerne legge en tommel opp. Terne og kommenter, terne og så abonner. Og ta gjerne og sjekke ut Summares i beskrivelsen. Så tar vi og snakkes i morgen med en ny video. Ok, ha bra. Ha det.